Håller du fast? Jeg vil gjerne dedikere denne låta til nabobygdas flotteste dame. Linda! Hei! Yes! Jeg kom på NM Rock! Hæ? Og du vil at jeg skal kjøre to drittunger over halve Norge for 5000 kroner? Ja! Den jo awesome! Dere kommer og ser på, ikke sant? Begge to. Rock and roll! Hvor vanen min? Få den sykkelen din! Det en politisak! Du må ha ganske kule foreldre som lar deg være med på det her. Tromsø! Du må selv hjelpe meg! Du må selv hjelpe meg! Må jeg få klo i den gutten der? Lappen til Tilda, tillatelsen, den er falsk. Jeg har ikke lappen engang, det er jo... Hæ? Har du ikke lappen? Her er Ramlos Bandos Immortale! Og rocken er... Hold dere fast.